Da er vi klare for kampen En gyllen mulighet. Og dette nøkkelen til suksess. Vinneren som står igjen i denne kampen får denne nøkkelen. Og den kan han cashe inn når han vil. For å få en kamp mot hvem han vil. I hva slags kamp han vil. Carte blanche. Han kan ha en falle ned fra taket match. Hvis han vil det. Han kan ha en kamp mot meg. Han kan ha en kamp uten dommer. Han kan ha en kamp der taperen forlater forbundet. Han kan ha en titelmatch. Han kan gå inn i en titelmatch som allerede avansert og sette seg selv inn i den. Kan gjøre hva man vil. Så de 10 mesterne som står bak der, de har mye som står på spill i dag. Aldri, aldri har NWF gitt en sjanse som dette. Jo, en gang. Det var da jeg var forbundskansler. Da ga jeg en sånn sjanse. Og den kom og beit meg så hardt i ræva, da ble den støyen vant den. Men her må vi ha tunga litt rett i munnen, for her det litt kompliserte regler. Vi har 10 wrestlere som fordeles på 2 lag, altså 5 på hvert lag. Wrestlerne vet ikke ennå hvilke lag de på. Så det sånn at de må tagge inn, en og en i ringen, man må tagge inn, sånn som en vanlig tagmatch. Når en blir slått, enten på pinfall, eller at han gir seg, eller han blir telt ut, så må han forlate rommet her. Og da fortsetter kampen 5-4. Dette skjer helt til det står ett lag igjen. Om det flere igjen på det laget, så må de slåss mot hverandre. For å se hvem av dem som vinner. Så dette en kamp hvor vi kommer til å se allianser. Vi kommer til å se de alliansene brutt. Kanskje det lurt at det ikke så mange igjen på laget ditt. Når det står igjen. Vi får mye taktikk her. Men for å få denne kampen til å virke så trenger vi 10 wrestlere. Og her kommer de. Yeah.
kampen jeg har fått av formenskansleren. På lag 2! Hannibal! Grom, klør deg! Hannibal der! Grom der! På lag 1! Bjørn Sem! På lag 2, Tilsre! På lag 1, Eres Skurrer! På lag 2, Alan Eccles! På lag 1, Erik Isaksen! På lag 2, Rustad!
Etter 2.39 av matchen, Knoke eliminert av Espen Olsen.
Da de fire mot to. Yeah!
og så faller de. Livsarme! Come on!